tenker at det er viktig å prøve å få det så likt som overhodet mulig. Fordi at det kan ligge masse energi og tanker bak måten grava ble bygd i bronsealderen. Altså, de har plukket steinene med omhu. De skulle stå på den bestemte måten fordi det har mening, og det var veldig viktig for de gjenlevende, men også for den døde, at det var akkurat sånn grava var bygd. Så det er rett og slett en veldig komplisert IKEA-instruksjon. Som et puslespill, og prøve å få puslet ihop grava så den blir så lik som mulig, da. Her så aner vi konturene av et ganske sånn kompleks begravelsesritual. Her handler det ikke om ei grav, et menneske, men det er sannsynligvis så har det her reisen vært betydd langt mer enn det. De hadde et meningsinnhold som har gått langt dypere enn bare som ei grav. Da. Så det er noe med å ha respekt for de døde. Du forstyrrer dem jo. Så jeg håper at det man prøver å forklare og fortelle i utstilling, og da er med å skape noen nye verdier da, i dag.